Jeg skal nå vise hvordan man kan bruke nettjenesten Wordle til å lage ordskyer. Går til nettstedet, klikker Create, og da har jeg vært inne på et annet nettsted, i dette tilfellet på Syklistenes Landsforbund, og så har jeg hentet en tekst som handler om sykling og til skolen, for det er det jeg vil argumentere rundt. Så får jeg opp et forslag her. Dette var jeg egentlig ganske fornøyd med faktisk, men ofte så får jeg et forslag jeg ikke er så fornøyd med. Og da trykker jeg på den her random og kikker på litt forskjellig. Ja, den her likte jeg ganske godt. Så vil jeg gjøre noe med fargene kanskje. Og så kan jeg også spesialtilpasse fargene hvis jeg ønsker det. Kan gjøre litt sånne ting som gir det. Ja, nå har vi paletten her. Jeg kan klikke på de og tilpasse litt. Og så får jeg en liten variasjon her. Da med en færre farger i paletten. Kunne kanskje også trenge en grønn farge der, så editere den igjen, og kanskje bruke det på noe av det mørke her. Da vil vi se, der har vi paletten inn. Velge en grønn farge, og trykke OK. Da fikk jeg det inn der. Ja, jeg sier at jeg på en måte er fornøyd med det der. Og da kan jeg lagre det her som en PNG-fil, som jeg så kan ta inn i en presentasjon. Wordle har også en mulighet for å lage litt mer spesialtilpasset ordskyer, sånn at vi nesten kan jobbe litt mer grafisk med det. Da trykker vi her oppe på Advanced, og så ser vi her at vi kan paste inn en tekst når jeg egentlig forberedt noe her. Men her er det relativt få ord som jeg ønsker å jobbe med. Jeg vil ha med foreldre, barn, skolen, sykling, helse. Og så det her med helse og rettigheter, noe jeg har lagt til for å få det med i ordskyen, for det vil støtte mitt argument. Ser også at man kan spesialtilpasse farger her, men det tror jeg det får dere eventuelt utforske hvis dere ønsker det. Men det er egentlig bare å eksperimentere her med å sette ordet, et kolon og et tall, og så gir de tallene størrelse. Og der er det egentlig mest bare å eksperimentere litt med saken og se hvordan det blir. Vi ser her fikk jeg forskjellig størrelse på, ja, også her fikk jeg en layout som noen ser det er kaotiske, noen står vertikalt, noen står horisontalt. Det her kan dere også velge. Så hvis jeg kan si at jeg vil ha mest horisontalt, ja, kanskje jeg vil ha den der. Og så ønsker jeg en, ja, den der er jeg ganske fornøyd med. Og laste ned den PNG-en også for å bruke den inn i presentasjonen min. Og det er klart, her har jeg jo synliggjort at på en måte det her handler om sykling. Jeg vil fokusere på at det her er en rettighet. Jeg vil ta med helseperspektivet. Samtidig som jeg også vil si noe om selvfølgelig denne skolesettingen, foreldrenes ansvar og barna selvfølgelig som det her handler om. Og muligens så kunne jeg vurdert når jeg ser på det her at kanskje jeg skulle hatt barn større. Da går jeg tilbake til det her grensesnittet under Advanced og bare limer inn den samme teksten. Og så gjør jeg tallet bak barn litt større, så får jeg det i en større font i ordskyen.